Jeg vet ikke helt hva dagen kommer til å bringe. Jeg vet at jeg har et par ting som jeg har lyst til å få gjort, som jeg satt og tenkte ut i går. Og jeg tror også jeg kommer til å se om jeg kan få redigert en video. Kanskje jeg pusler litt. Frokosten er klar, og jeg skal spise det mens jeg tenkte at jeg skulle sette meg og begynne å redigere litt. Senere i dag så skal jeg en tur til farmor, men jeg vet ikke helt når det blir enda. Så jeg tenkte at jeg bare begynner å redigere, og så skal jeg ringe henne litt senere og bare avtale tid, for hun liker å vite når jeg kommer, for da låser hun opp døra til jeg kommer, for hun liker ikke å ha døra oppe. Så jeg regner med at det blir rundt 2-3 tida kanskje. God morgen. Vi skal på helsestasjonen i dag, og så skal også Mikkel til kiropraktor senere i kveld, som er en venninne fra meg fra videregående, Hun har spesialisert seg innen det å være kiropraktor for barn og babyer og sånn. Så det blir veldig spennende. Han er litt sånn stiv den ene skulderen, det er derfor vi skal dit. Forhåpentligvis så får hun fiksa opp i det. Nå skal jeg få tatt meg litt frokost. Jeg kjenner at jeg er skikkelig sulten. Klokka er 9:50. Mikkel har nettopp spist litt. Så håper jeg han tar litt mat nå før vi skal dit, eller før vi skal på helsestasjon. Bare sånn at jeg slipper maten der, for at de skal lytte på han. Og forrige gang de lytta på han, og han hadde nettopp spist, for han, da måtte han spise mens vi var der, så lagde han så mye lyder at de ikke hørte ordentlig. Så det var derfor vi måtte tilbake i dag. Så jeg håper han tar litt mat før vi drar ned der. Men jeg skal selvfølgelig ha med meg, sånn at hvis han vil ha mat der også, så får han det selvfølgelig. Tenkte Mikkel skulle ha på seg denne omslagsbodyen i dag. Den er fra Lindex, hvis ikke jeg tar helt feil. Nei, på Olav og Pyre. Men det er sånn omslagsbody, og det er veldig kjekt når vi skal på helsestasjon. For da må jeg som regel kle han. Og hvis han bare skal kle seg fordi at han skal lyttes på i dag, så kan det hende det holder med å bare åpne den. Jeg har nå kommet til helsestasjon. Jeg må sitte og vugge litt på Mikkel bak her. Jeg måtte vekke han når vi skulle dit, eller han våkna nå når han skulle hit. Jeg fikk en litt grann mat, sånn som jeg håpet, men han var ikke så veldig sulten, fordi han var jo kjempetrøtt. Han sovna liksom en halvtime før jeg måtte begynne å gjøre den klar. Så det var liksom, stakkar, han er veldig trøtt. Nå sover han igjen. Så det blir jo morsomt når jeg da må begynne å ordne med den der inne igjen da. Men han får sovne når vi kjører fra herfra igjen, og så må jeg inn i butikken. Ja. For vi må ha mer nan og bleier. Og så ville Petter ha kakao. Så viktige ting all around her. Jeg har også husket på å legge på parkering. Jeg holdt på å glemme det. Men husk på det. Ja. Og så nesten sover, si. Nesten sover. I det gule bygget der så lå det en restaurant når jeg og Pia var yngre som het Pizzarelli. Som var liksom byens pizzasted før alle pizzastedene åpnet her, alt det på å si. Det har også vært Dolly Dimples, og det har vært en annen restaurant nå, tror jeg. Ja, det har også vært en annen restaurant. Jeg og Petter var der på Valentine's Day, en av de første. Jeg tror det var i 2017. Men nå har det stått tomt ganske lenge. Men nå har det blitt bestemt at det skal åpne en ny restaurant der. Jeg er ikke helt sikker på hvordan, men det er veldig koselig. For at det bygget er kjempekoselig, så det er fint at det blir brukt. Da er jeg hjemme, har fått vært i butikken og handlet, kjøpt bleier, nan, kakao til Petter. Og så husker jeg brød. Så jeg husker alt jeg skulle, faktisk. Det er bra. Alt gikk bra på helsestasjonen og hos legen og sånne ting. Så nå er jeg strålende fornøyd. Mikkel har jo sovnet. Så han skal få lov til å sove når vi kommer inn. Så skal han få lov til å sove litt. Og så er det snart tid for mat, tenker jeg. Og sånn går dagene. Så nå skal vi bare være hjemme frem til vi skal på ikke helsestasjon, men frem til vi skal til kiropraktor. Så jeg gidder ikke nå å dra med vognene inn og stellebagene og sånn. For det må jeg bare ha med ut igjen etterpå. Jeg fikk redigert en del på videoen i sted. Nå de siste 2 timene tror jeg det har blitt. Så jeg bare ligger her inne på rommet mitt. Hatt av alt lys og bare hørt på veldig stille og rolig musikk. Så jeg fikk litt grann migrene. Så jeg bare slapp av litt. Nå er klokka 4, så jeg skal stå opp. Jeg har stått opp. Jeg har til og med fått ordnet meg litt grann på håret. Og driver nå og skal ta på meg noe klær. Og så skal jeg spise litt middag før jeg går til farmor.
til middag i dag, så skal jeg bare ha rester fra det jeg lagde til middag i går, så det er jo veldig greit, for da slipper jeg å tenke på det at jeg skal lage et eller annet. Må innrømme at antrekk i dag gjenspeiler formen, for å være ærlig. Så jeg har bare tatt på meg kosedressen jeg fikk av Mari til jul, noe som jeg elsker. Men jeg mistenker også det at det begynner nå å gå mot at det her kommer til å bli alt for varmt. Og siden jeg bare skal gå på en måte i det jeg kaller min egen hage bort til farmor, så dreit jeg det. Jeg har også tatt på meg Ola-jakka til bestefar. Jeg er så glad for at det nå begynner å bli varmere, for det betyr at jeg kan begynne å bruke den jakka her. Jeg fikk lov til å beholde den etter at bestefar døde, når jeg og mamma var oppe på sykehjemmet og pakket ned tingene hans. Så spurte jeg mamma om jeg fikk lov til å beholde jakka hans, fordi at det her er jakka han har brukt i alle år, og den hadde jeg veldig lyst på, og det fikk jeg lov til, så da er jeg veldig fornøyd, og nå begynner det å gå mot været der jeg får lov, eller får lov, jeg har fått lov til å bruke den før, men det har bare vært for kaldt å bruke den før, så nå så kan jeg begynne å bruke den, og så slipper jeg å fryse her i tillegg. Hallo! Hallo! Da har vi kommet til Lilleng-senteret, der som vi skal til fysioterapeuten. Mikkel er litt utålmodig, for det ble litt stress nå på slutten. Så, eller han er ikke utålmodig, han er litt sånn furt, for det ble litt stress nå på slutten. Så han har ikke liksom helt klart å roe seg etter at han spiste. Men vi hadde jo et sted å være, så det, vi hadde liksom ikke tid til å roe så veldig. Men jeg håper han roer seg nå før vi skal inn til henne da. Det ser sånn ut. Startet parkeringsappen, og så skal jeg bare få med alle tingene, og så får vi gå inn og knekke opp Mikkel litt. Uffa meg, det høres mer voldsomt ut enn det vi skal gjøre. Hjemme igjen. Det var veldig hyggelig å se igjen en gammel venninne. Hun er veldig, veldig flink i det hun gjør også. Så ja, han ligger her og prater. Han synes det var litt ubehagelig, men roet seg veldig fort når hun var ferdig, så jeg tror ikke han kjenner så veldig mye på det. Men vi skal tilbake på tirsdag, så får vi se om vi får låst opp skulderen litt. Ja, kan du prate? Ja. Da snakkes vi. Ha det. Ha det bra. Ha det. Jeg endte opp med å spise knekkebrød før jeg dro i stad, fordi jeg fant ut at jeg hadde ikke lyst til å spise middag så tidlig. Så nå er klokka snart 7, så jeg spiser middag nå i stedet. Så jeg driver og varmer opp restene fra middagen i går på stekeovnen bak meg. Jeg måtte bare vise dere. For det første, farmor hadde fått en gave, for hun driver og donerer penger til en som hjelper hjemløse. Jeg tror det er hovedsakelig i Oslo, men farmor driver i hvert fall og donerer penger dit, eller til hun. Og får da hvert år julegave, som denne dama setter igjen hos frisøren til farmor, fordi det er gjennom hun jeg tror de har blitt kjent. Men så har jo ikke farmor fått vært hos frisøren hittil i år, på grunn av koronaen. Så når hun var der, jeg tror hun sa hun hadde vært der i går eller i forrige, så fikk hun da julegaven sin. Og det var blant annet en kopp, en julepynt, og så noe sjokolade. Og en av sjokoladene hun fikk, kunne ikke hun spise, for den måtte jeg og Guro dele. For den heter Tvillingringe. Jeg tror, den kan jo ikke være kjøpt i Norge, for det er tvillingringe. Tvillingringer hadde det vel het da. Men samtidig så står det jo, nei, jeg tror det står på svensk, dansk, et eller annet. Men siden han het noe med tvillinger, så måtte jeg og Guro ha den da. Det, og så blir det jo ikke farmor hvis ikke hun skal gjøre noe veldig søtt. Hun hadde fått to ballonger i et tiggebrev, som hun kaller det, som er liksom disse foreningene som sender ut regninger. På ballongen så står det livet skal leves, så jeg vet ikke helt hvor hun hadde fått dem fra. Men hun bare, Pia, de må du ta med deg, og så må du gi dem til Aurora, for hun kommer til å synes ballonger er gøy. Så derfor så har Aurora fått to ballonger, så jeg må få gitt dem til Maria dem. Forrige gang jeg var hos farmor, så hadde jeg jo med banankaka som jeg hadde delt opp, som hun skulle ha i fryseren. Hun har fortsatt masse igjen, men hun har da spist opp to biter. Og da får jeg selvfølgelig tilbake plastikkposene, som dere ser. Jeg skal ta en farmor, for farmor pleier å skylde dem. Hun har ikke gjort det den gangen her. Men jeg skal skylde dem, og så skal jeg ta vare på dem til neste gang jeg lager et eller annet som farmor kan få i fryseren. For jeg tenkte jeg skulle se om jeg kan få lagd noe mat til neste gang.
Jeg skal dit til onsdagen igjen. Og da tenkte jeg kanskje det at jeg skulle sette om jeg fikk lagd noe middag som hun kunne ha i fryseren. Så kan jeg bare sette på en ny fryselapp, sånn at ikke det står banankake på det hun får da. Men at jeg kan gjøre et eller annet med dem da, siden hun tar vare på dem og jeg får dem tilbake igjen. Om ikke jeg gjør det til neste onsdag, så tror jeg og farmor nå har en litt fast date hver onsdag. Men nå er maten ferdig også, så nå skal jeg spise. Og det passer bra, for jeg er sulten. Like godt i dag, det her. Sitter og venter på at Mikkel skal våkne og skal ha mat igjen. Kanskje det ligger han, hører han ligger og sutter på smoken sin i bakgrunnen her. Tar også avslutte litt tidlig i dag, for Pia er ikke helt på topp. Hun har litt migrene. Så tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag. Og så ses vi i morgen. Hodet mitt er ikke noe særlig i kveld, så jeg tror faktisk at jeg tar og avslutter nå. Klokka er bare 7:30, men jeg tror jeg skal ta en avslappende kveld, og da er det greit å bare få redigert vloggen nå, i stedet for å måtte vente til etterpå. Så jeg sier tusen takk for i dag, håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen.